To forskerrepresentanter, får vi vel si. Først Dag Undlien fra Oslo Universitetssykehus, professor i medisinsk etikk der. Nei, genetikk. Vær så god. Takk. Ja, jeg tenkte til det første spørsmålet som kom her, nemlig om vi trenger retningslinjer, så tror jeg vi var de første som la frem noen prosjekter for REC knyttet til exom- og genomsekvensering og så videre. Og etter den erfaringen så tror jeg det er helt jeg er ikke i tvil om at man trenger noen retningslinjer, for det var en ganske broket vei de første gangene. Og jeg synes også som foregående taler at i hovedsak så synes jeg dette her er et bra forsøk på å få det til, å få til forskning innen et lovverk som er uklart, kanskje ikke alltid helt velegnet. Så jeg synes det er mye bra i det. Jeg liker at man har lagt vekt på det handlingsutløsende som en liksom begrensning av forhold til hva er det som det er viktig å ta høyde for her. Jeg synes også det er bra at man diskuterer genetisk veiledning, at det er ikke en størrelse, men at den er den er justerbar, sånn at det ikke behøver å fortone seg så avskrekkende som jeg tror det har gjort for noen. Og at det i en del tilfeller kan dreie seg om noe så enkelt som et skriftlig informert samtykke. Jeg synes også det er nyttig med en distinksjon i forhold til befolkningsundersøkelser versus klinikknære, og at det kan være ulike hensyn å ta der. Men det er jo alltid et menn da, og the devil's in the details, holdt jeg på å si. Det jeg savner kanskje, som jeg tenker som jeg tror man må gå opp her, det er et kjernespørsmål, og det er dette her med man snakker om hvis det er sannsynlig at prosjektet vil generere utilsiktet informasjon av helsemessig verdi, så faller det inn under bioteknologiloven. Og hvor sannsynlig er sannsynlig, det er litt uklart. Og det er også litt uklart for meg om man snakker om sannsynlighet for at prosjektet genererer det, eller er det sannsynlighet for at den enkelte prosjektdeltager får gjort en sånt funn? Jeg tror det ville være hensiktsmessig å legge seg på det siste, at det er sannsynligheten for prosjektdeltager. Hvis du sier sannsynlighet for prosjekt, så vil du kanskje si at hønt er så svært at hvis liksom sannsynligheten er at en av tusen kan få gjort en sånn oppdagelse, så vil mange høntprosjekter være så store at der er sannsynligheten stor, mens jeg som kanskje holder på med et par hundre kan si at sannsynligheten er liten, så derfor faller jeg utenfor på ellers samme sammenlignbare ting. Så det tror jeg er en ting som det enten må gås opp gjennom REC-praksis, eller eventuelt se om man bør konkretisere noe mer i retningslinjene. For det er litt uklart nå, er det bare at det er mulig at det skjer, eller er det en viss prosentsats av sannsynlighet vi snakker om? Så har jeg skjønt på en måte, sånn som jeg tolker dette her, så er det jo et arbeid om å få til forskning innen dagens lovverk. Så, for det er klart at jeg ser forbedringsmuligheter i forhold til retningslinjene som jeg mener vil kunne yte en bedre forskningsetikk hvis vi ikke hadde hatt det juridiske rammeverket. Så jeg tenker det er viktig å ha med seg det også for de som steller med forskningsetikk i en tid hvor bioteknologiloven revideres. Men jeg tror ellers ikke jeg skal si så mye mer med det, men jeg har også sansen for sånne som hun, kollegaen fra REC-mitt, at dette med handlingsutløsning, man kunne jo selvfølgelig tenke seg, hva skal jeg si, hvis forskningsdeltagere vil vite, skal vi stoppe det? Men jeg tror på en måte at innen det juridiske rammeverk vi nå lever, så tror jeg dette her, synes jeg dette her stort sett er et bra forslag. Litt skeptisk en mindre ting, men jeg er litt skeptisk til sånn man anbefaler filtreringsteknikker. Jeg synes det at det skal man tenke seg litt om. Altså det er klart at hvis man har et prosjekt som tillater, og man kan si 100% sikkert at det er fornuftig, så er det greit nok. Men i en del sammenhenger så risikerer du å kaste ut barnet med badevannet. Det er jo de overraskende oppdagelsene, og jo mer du skal si at dette må vi ta bort fordi det er skummelt, jo mer kan du også risikere å kaste ut de store vitenskapelige oppdagelsene. Så jeg synes at det er ikke noe god forskningsetikk å gjøre forskningen sin dårligere heller. Og så tror jeg avslutningsvis, så jeg ble introdusert som forsker her, men jeg er også avdelingsleder ved en stor genetisk avdeling, og Berge Solberg var inne om dette med forskningsinfrastruktur her, og det dreier seg jo dels om min side og elektroniske løsninger og så videre. Men det dreier seg også om medisinsk-genetisk kompetanse i forhold til å kunne tolke varianter og i forhold til å kunne
faktisk gi den veiledningen, ta imot pasientene, kanskje, hvis jeg snakker om det, står også noe, det ikke så veldig tydelig beskrevet, men hvordan bekrefte, hvordan faktisk bekrefte at dette her et reelt funn og en reell betydning og så videre, så, som jeg ser at fort kan havne hos oss. Vi har allerede sett at vi får, folk kommer til oss, har sendt en søknad til REC, og så kommer de og så sier de at REC har sagt at vi bør ha med oss noen genetisk avdeling på laget. Og per i dag så det i hvert fall, altså hva skal jeg si, jeg jobber på et stort sykehus som har en ganske god forskningsstøtteberedskap generelt, men bioteknologiloven i forhold til forskningsstøtte rundt det, den fraværende. Det dreier seg mest ellers om biobanker, registre og så videre, og helseforskningsloven. Sånn at jeg frykter litt, så jeg tenker, jeg tror vi trenger litt hjelp i så fall, hvis man skal gå denne veien der, som man nå legger opp til, så vil jeg tro at vi fort får et ekstra trykk i en tid hvor vi allerede avdelinger under press, for det skjer så mye hos oss. Så vi frykter vel da at hvis, hva skal vi si, hvis REC-systemet nå får til dette, og at dette kan gå smidigere, prosjekter kommer fortere gjennom, at vi skal bli den neste flaskehalsen. Altså vi mer enn villige til å gjøre dette, men vi er per i dag ikke satt opp og budsjettert med tanke på å drive forskningsstøtte. Det ikke det som vår funksjonsavdeling. Så jeg tror vi avslutter med det.